Hei så folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. Som dere ser så skal vi spille Sims i dag. Jeg har jo hatt noen samarbeid med EA på kanalen tidligere for å teste The Sims sine nye expansions packs, og det skal vi i dag også. Forresten så er basespillet til The Sims gratis å spille. Men i dag så skal vi teste expansions pack nummer 16, Lovestruck heter den. Hvis dere er en Sims-veteran, sånn som meg, så sier folk at dette kan minne litt om en remake av Hot Date. Altså en tilleggspakke som handler om dating. En ny verden låses opp. Ting som Cry Me A River eyeliner og breakup bed finnes. Utifra hva jeg har sett, så tror jeg nå at simmene har tilgang til en slags Tinder. Det er veldig gøy. Du kan planlegge ting som hottere dater, og utifra alt jeg har sett og lest, så tror jeg dette kommer til å bli min nye favorittpakke. New game. Den her er ny. Love, romantic explorer, the sims want to explore all romance has to offer. Soulmate, the sims wants to find and live a rewarding life with the one. Serial romantic, the sim wants to play the field and go on dates with all sorts of interesting people. The sim want to have successful relationship with two or more sim. Vi går for en serial romantic. Let's break some hearts. Conversation topics, affection, hun liker å krangle. Flirtation. Vi liker også gossip, prankster, physical intimacy, silly behavior. Ja, det er meg det ikke. These sims get tense around flirty sims and seldom get flirty themselves. Nei, hun skal være en romantic. Men den der er litt morsom da. Romantically reserved, socially awkward. Yes. Så er den cringe. Ok. Olala. Hva er det her for noe? Sånn, jeg gidder ikke mer. Nå vil jeg bare hoppe inn i spillet og se hvordan det her er. Og her, dere. Hvordan skal man uttale dette? Ciudad enamorada. A city for the romantics. Oh, yes. Ok, jeg ser mye rosa trær her. It's the spot for scenic views and fun date nights activities. The pulsing nightlife. Oh, dit må vi dra. Her kan vi flytte inn da. Gi vi dama litt cash. Where's the bed? Er det den her? Vibromatic has been redesigned with a modern... Ja, det her ligner jo veldig på den fra Hot Date. This bed is perfect combination of fun and flirty. Det lyser opp til og med. Ok, vi må bytte til den stygge vinduet der. This is portable trunk comes with a world of possibility. Be a firefighter, a hotdog or even a eggplant. Så det er litt sånn der sexy koffert liksom. Hva vil jeg skal kle meg ut som i dag? Det er gøy. Self-love mirror. Herregud. All min lagringsplass på Mac'en, det er sånn Sims-greier. Jeg har lastet ned så mye. Jeg har et problem liksom. Wow. Blir det litt for meget? Da sier vi at bedroomet her er klart med. Tar vi en dypdykk inn på badet her. Det gulvet der skal i hvert fall bort. Marmor, yes, assenk. Skal man ha... Nei, jeg er veldig glad i marmor. Hun har jo ikke noen naboer der. Så da kan man jo faktisk ha noen vindauger. Nå skal jeg jo ikke bruke så alt for lang tid på det greiene her da. Men jeg elsker å dekorere bad. Så her har jeg så mye sånn shampoo-greier. Da kan vi ha noen slipp. Som kan stå litt sånn under der, klar. Litt håndklær her. Sånn. Are the girl ready to move in and start the flirtation? Ok, men det vi kan gjøre er at vi stikker til, og nå kommer det noen her. Her er det en kar. At a glance Nelly has neutral attraction. Recognize some turn-ons. Ok, så de tenner på det samme da. Sexy pose. Hvorfor har hun skiftet til de stygge klærne der? Nelly's new skill in romance will allow her to successfully flirt more frequently and romance other sims faster. Jeg skal slange mer av deg, Sank. Ask about career. Forstår hun sånn med rumpa ut? Tell a dirty joke. Hvordan høres det ut på simspråk? For Roby, fysik, fuzzoob! Fuzzoob! Blir han ikke med henne hjem, så vet ikke jeg, altså. Jeg har Wicked Whims, så de her kommer opp. Nelly's new skill in comedy. Jeg prøver å flørte, så har jeg blitt comedy. Hallo, ikke gå da, flirt. Don't leave, handsome. Hello. No. Don't leave. Hello. Der, ja. Høres ut som meg. In real life. Nei, ikke begynne å sitte på mobil. Nå kan jeg jo prøve det der dating-app-greiene, eller hva det var for noe. Open Cupid's Corner. Ok, her kan jeg la... Ok, det her er gøy. Det her er så gøy! Sexual orientation.
romantically attracted to men, interest in woohoo with men. I'm looking for young adults and ikke elders. I describe myself as socially awkward and romantic. Hvem er det som jeg skal skrive på Tinder? Jeg er sosialt awkward. Og det bildet der. Nei. Åja, nå kan jeg ta et nytt bilde. Ja, det blir bedre. Eller egentlig ikke, men. Sånn. Klikk. Det ser veldig lyst ut. Matches. Jeg har ikke fått noen match, men jeg kan matche. Dego. Art lover. Hot-headed. Hot. Nei, takk. Swipe. Julenissen. Kan vi matche med julenissen? Jordan. Nei, takk. Nei. Cat lover. Nei, han så jo faen ikke ut. Kevin. Foodie og goofball. Nei. Ja, jeg savet julenissen. Add to contact. Ask to create a date. Skal hilse på og greete meg i nabolaget, og så står jeg her. Er dere blinde, eller? Go to know new date, romantic date. Å gud, jeg skal på date med julenissen. Select activities. Play video games. Swim, dance, socialize, be mean. Skate, ja det er jo ikke sommer da. Star or cloud gaze. Physical intimacy. Og gardening. Hei, vil du være med hjem og luke i hagen? Nei takk. Nightclub. Gym. Lounge. Park. Ok, vi går på nightclub. Let's go and unke unke. Jeg må hente meg en ny bruse. Se her ja, her har vi Santa Clausen. Flirt med å gjøre to Hallo. Åh, sitter denne. Yell at. Joke about body hair. Men i alle dager. Hallo. Skjønner du, jeg girer på å drekke, men roende litt. Talk about star or sky watching. Use a telescope or an outdoor bench. Her er det en outdoor bench. Og så kan man bare, ja, watch the sky. Det var klant, så jeg hadde gjort det med han der, som jeg snakket med i sted. Gått på date med julenissen, så hadde jeg gått og kikket stjerner med en annen fyr. Det hadde ikke vært så bra. Ja, kjappa på da, for. Så skal du stå og danse så lenge. Oi, julenissen har moves da. Yeah, come on, old man. Nei, men gud, så cozy. Ask to wear flirty costume. Clement is sort of falling for Nelly and wants to ask her if she would like a relationship. Wow. Den her er en serial dater. Do you want, men jeg vil jo være sammen med julenissen. Da får vi eventuelt bare være utro. Det gikk litt fort fremover her. Ikke det litt sånn narcissist behavior? Lovebombing og sånn. Ask to wear couple costume. Nabig. Og babook. Jævlig muskler det var på han julenissen. Siden hun er jo en serial dater. Hva skjer hvis jeg går bort og call over og flørter med han foran julenissen? Kiss hands. Nei, han bare satt seg der, han. Ouch, Clemens have left the date after witnessing Nelly be intimate with another sim. Her er det jo noen kjekkasser han kan prøve meg på. Romantic introduction. Kanskje hun burde skifte ut av aubergine-kostymen sitt. Oi, han kommer opp, ja. Ok, what a gentleman. Her kommer han, vet du. Oi, hvordan er det han ser ut? The girl, you're not picky. Tease flirtatious. Jeg er så dårlig engelsk. Han har ikke så høye krav han heller, ser jeg. Oi, nå kommer det en kar her. Det var han jeg svarer på venstre til. Han er jo ikke hetero. For å si det sånn. Og for en nasal og ekkel stemme. Nei, nå går han jo bare. Up and coming hotspot. Oi, hun må tisse. Ok, da går han og håper han bestiller en drink til henne også, mens hun er og tisser. Jeg må få skifte ut det kostymen der, går ikke han. Nei, sitter han og prater med en annen dame på vår date? Moonbathe. Han er sulten nå da, det passer dårlig, kom igjen. Nei, kameraet mitt gikk tom for strøm, så jeg måtte bytte batteri, men la oss fortsette. Å herregud, hva er det som har skjedd her mens jeg har vært borte? Hun har vært ute på byen i nesten et døgn, hun. Hun er jo fortsatt, åja, hun er sulten. Have a breakfast, egg and toast. Hva er det noe drevet med her? Før du går rett vest her, jeg må ha en røykvarsler. Ja, ikke sant? Nei, men fjern deg da. Ja, men fjern deg da. Jesus Christ. Alt går rett vest med den dama her, stakkar. Hæ? Har du det ikke noe greit? Nei. Gå og ta deg en velfortjent steamy shower. Vær forsiktig nå da. Nei. Jeg lurer på om han her kommer med Wicked Whims. Tom Peeping heter han. Han har sånn vindueskikker. Hvorfor reagerer hun ikke? Hun ser vel at han står der og kikker henne rett inn i øynene. Ja, gå på do da. Ikke tiss på deg, da må du dusje igjen. Åh. Ja, må ikke på do lenger i hvert fall. Med tanke på at det er Wicked Whims, så kan man jo se simmene nakne. Så nå har jeg jo bløret ut det da. Men han står jo og titter på henne når hun dusjer.
Jo. Stakkar, hun får jo aldri spist. Kom igjen nå da. Eat eggs and toast. Oi, hun har det ikke noe gøy. Så nå lurer jeg på om vi skal invitere over julenissen. Plan stay over. Oi, der kommer han med koffert. Oi, med tiss på gulvet og mat som stinker. Nei, de handshaker. Kanskje ikke de er kjæreste lenger. Ask for Cupid's counseling. Det trenger dem, for å si det sånn. Let's start with you, Nelly. Close your eyes. Look within. What feelings are you sensing in your body today? I'm stressed. I'm okay. I'm stressed. I see. I validate your emotions. Let the emotions spill forth from your matter how much it annoys others around you. This is a safe place. Okay. How about you, Clement? How are you feeling today? I'm feeling fine. I can't complain. Det er sånn typisk menn. If your mood is good, that's great. It's important to constantly check in with ourselves. Like a mailbox. Be a mailbox. What are you having trouble within your relationship? Nå har vi jo vært sammen i 2 timer da. Jeg sliter litt med attraction, ja. I just don't know what we see in each other. There's no spark, there's no drive, it's just boring. It's like we're just robots going through the motions, like we're controlled by AI or something. Vent to each other, ask for advice. We need to communicate here. What I'm seeing is a severe lack of control on the part of both of you. We can't move forward until you both learn to control yourself. Er dette meg? Am I being pranked? Well, this therapy appointment didn't go exactly as I would have hoped. You two need serious work. I would like you to continue to keep seeing me once a week for a while. Der er de tilbake, ja. Har det fremdeles ikke noe hyggelig. Nå må vi teste det her. Turn vibration on. Girl, you're nasty. Oi, hun er tense. Oi, innmari tense nå. Pillow fight, det er vel fun. Jeg får litt sånn der rare vibes av dette, skjønner jeg. Så kommer han og rydder. Nei, han gikk og tok seg en porsjon. Han, ja, han skal spise litt. Ah, deilig med mat som har stått i regnet. Kofferten din da? Open suitcase. Skal vi snoke litt i tingene dine? Klager allerede på rot, eller? Han om seg briller. Changed into towel. Kanskje det vil hjelpe å sette litt fyr på flammene? Han kan ikke brydde seg mindre. Han ser jo disgusted ut. Nei. Skal han gå inn der han nekter å sitte i samme rom? Kom igjen nå, cuddle in bed. Dere må bli venner igjen. Får ikke spist han heller. Too bad for you, make a cuddle. Yeah! Ok, nice. Level up. Nelly has reached level 3 of the romance skill. Er det soveklærne hennes? Nå, men... Ligger og striker på henne. Snakk da, det er jo klant å bare ligge sånn. Snakker om fly. Ok dere, jeg tenker at vi stopper videoen her. Jeg kan jo sitte og spille det her i evigheter, og det har vi ikke tid til. Men hvis det er noen av dere som har denne expansion-pakka fra før, gjerne skriv i kommentarfeltet om dere har noen tips eller triks eller noen morsomme steder eller opplevelser som jeg ikke har gjort i denne videoen her. For jeg vil virkelig oppleve alt sammen, og jeg har så liten tålmodighet, så jeg vil bare finne alt med en gang. Men man må jo liksom skape relasjoner og sånn for at ting skal dukke opp. Men jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Husk at Sims-basespillet er gratis å spille. Og så håper jeg at dere likte videoen. Hvis tror dere husker å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Gjerne kommenter også under hvilken type video dere har lyst til at jeg skal lage neste gang. Jeg har veldig lyst til å komme tilbake på YouTube på fullt nå, så da trenger jeg litt support, fordi jeg sliter litt med motivasjon. Så ja, hvis dere likte videoen, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Hei da!